Ja, takk for det. Det er mulig jeg satt på første rad, men jeg fikk altså nedsatt i orden og åtferd i sin tid. Så, men ting går bedre nå. Nå er jeg statssekretær for Venstre i Klima- og Miljødepartementet, og vi driver med litt ulike ting. Og en av dem er kulturminnepolitikken, og derfor er jeg her i dag. Og jeg vil gjerne få lov til å ønske i for seg både meg selv og dere velkommen til en viktig, og ser ut som i programmet, veldig spennende konferanse. I lag med byantikvaren, med kommuneantikvaren i Steinkjær og med riksantikvaren. Vi driver jo, som jeg sa, med litt ulike ting, og de henger sammen. Klimautfordringen er jo den store utfordringen i vår tid. Et av FNs bærekraftsmål, som dere ser på skjermen bak meg, det handler om byene våre, nemlig nummer 11. Bærekraftige byer og samfunn. Med andre ord så er god byutvikling en del av løsningen i det grønne skiftet. Bærekraftsmålene de er helt avgjørende og grunnleggende i FNs New Urban Agenda med siktemål mot 2030. Og alle de tre bærekraftsdimensjonene, miljømessig, sosial, økonomisk bærekraft, må med dersom vi skal nå målene. Og selv om kommuner legger til rette for kompakt byutvikling, så må utviklingen være tilpasset den enkelte plassen, og ikke ødelegge de kvalitetene som allerede er der. Fordi samspillet mellom god, ny arkitektur og verneverdige hus og andre kulturminner, det skaper til sammen bymiljø der vi kan trives. Og det finnes mange gode eksempler på at det er mulig å få til det. Og mange gode eksempler på egentlig denne ja takk begge dele tilnærmingen, også her i Trøndelag. Vår rike urbane kulturarv danner en basis i byene våre. De aller fleste norske byer er bygd opp rundt historiske bysentrum. Gamle bygninger med gater, plasser, parker, bylandskap, det gir byene særpreg og identitet. Riksantikvaren har tatt det for alvor og utarbeidet sin bystrategi i 2017, som også ligger til grunn for denne konferansen. Den strategien skal jeg nå revidere, og vi kommer til å få høre litt mer om den, og hvordan den blir satt ut i praksis senere i dag. Bystrategien legger i alle fall vekt på rollen til kulturarven i det grønne skiftet, og det er helt essensielt. Jeg er glad for å se at mange kommuner arbeider godt, både med å følge bærekraftsmålene og med å ta vare på gode bymiljø. Trondheim er en av 8 middelalderbyer i Norge. Sissing Jong sin byplan fra 1600-tallet, som midtbyen i stor grad er form av, ble lagt over middelalderstrukturen. Og særpreget byen kommer av samspillet mellom byplanen, de enkelte bygninger, gateløp, siktlinjer, bryggerekke, plasser og landskap. Her har Trondheim et viktig ansvar, som Trondheim heldigvis tar på alvor. Byen har ambisiøse mål og oppnådd relativt gode resultat på miljøsiden. Så er det riktig nok en viss diskusjon om mange av utbyggingsprosjektene her i byen og byutviklingsplanene, men det må det nesten være i en såpass stor by med såpass store ambisjoner og et såpass stort mangfold av interesse. Så har vi da Steinkjær, som er sammen med de andre innerhetsbyene Levanger og Verdal, med i attraktive nordiske byer. Dette er et prosjekt under Nordisk Ministerråd fra 2017 til 2019. Innbyggerne sin medvirkning og natur- og kulturarven sin rolle i byutviklingen er viktige tema i det prosjektet. Og byene legger ned et stort arbeid og engasjement i sin bærekraftsatsing. Alle de tre byene har etablert hver sin såkalt Small Town Lab, altså en form for bylaboratorium, for å tiltrekke seg, eller rett og slett trekke innbyggerne nærmere inn i byutviklingsarbeidet. Og de tre byene har jo alle sine særpreg. Steinkjær har sin gjenreisningsarkitektur, som er relativt krevende å forvalte. Og vi vil få et innblikk i den arkitekturen når kommuneantikvaren skal ta alle sammen med på byvandring i morgen. Levanger er en av de få norske byene som har fått fredet en vesentlig del av sitt sentrale byområde som kulturmiljø. Utfordringen er å utvikle et levende sentrum som ikke
svekker de kulturhistoriske verdiene. Verdal har jo Stiklestad utenfor byen som sitt mest kjente historiske plass, men satser i det prosjektet, eller det prosjektet her spesielt på utvikling av det sentrale torget. Asplan Viak, de har nylig på oppdrag for byggenæringen sitt landsforening regnet litt på årlige klimagassutslipp for bygg, anlegg og eiendomssektoren i Norge. Globalt så anslår en at byggenæringen står for ca. 40% av utslipp. Hvis du ser på Norge isolert sett, så anslår en at byggenæringen står for ca. 15% av de årlige klimagassutslippene i Norge. Og 15% høres kanskje ikke så fryktelig mye ut, men du kan sammenligne med noe av det vi diskuterer mest, for eksempel luftfarten, fly, som står for 2,5%. Energibruken er høy, men utslippet blir jo relativt mindre enn i mange andre land, fordi vi har mye fornybar vannkraft, som utgjør en stor del av energiforsyningen. Og heldigvis går også utslippet noe ned, ikke minst fordi vi nå er i ferd med å fase ut fossilt brensel i bygninger, og fra med neste år blir det første land i verden som forbyr bruk av oljefyr. Men klimagassutslippet for byggevare utgjør ca. En fjerdedel av utslippet. Det er krevende klimamessig å lage betong, stål, jern og alt det andre vi bruker når vi skal bygge. Og verdt å legge merke til er også at her er det en betydelig import av klimagassutslipp, og import av denne type materiale utgjør 44% av det totale utslippet fra byggenæringen i Norge. Derfor er jo vi i Klima- og Miljødepartementet i og for seg glad for at byggenæringen i stadig større grad vektlegger nettopp miljøprofil, ser på det grønne skiftet og ser på ikke minst verdien av bygningsarven. Og jeg tror vi kan slå fast at det er i ferd med å skje et holdningsskifte. Grønn byggallianse er et samarbeid mellom private og offentlige byggherrer og entreprenører. De utarbeider viktige strategidokument og rettleiere, der verdien av eksisterende bygninger og eksisterende bymiljø blir lagt vekt på. For eksempel gode byggeområder for helsemiljø og lommebok fra 2018, og håndbok i bærekraftig statsutvikling fra i år. Grønne byggallianse gjør også et viktig arbeid med å utvikle verktøy for miljøklassifisering, såkalt BREEAM Nord. Det er frivillig, men har blitt raskt tatt i bruk. Og nå er det flere og flere som vil sertifisere eksisterende bygninger. FutureBuilt det er et samarbeid mellom kommunene Oslo, Bærum og Asker, og Drammen og statlige etater. De bygger ambisiøse forbildeprosjekt, og den har også lansert kriterium for sirkulære bygg, og til og med startet et pilotprosjekt basert på gjenbruksmaterial. Flere og flere får øynene opp for verdiene ved å ta vare på eksisterende bosetning framfor å rive og bygge nytt. I arbeid med regnskap for klimagassutslipp og livsløpsanalyser så ser man at materialbruk har vært for lite vektlagt. Og det kan forstyrre miljøregnskapen når man sammenligner nybygg med å la ting stå. Skal vi lykkes med det grønne skiftet, så må vi samarbeide på tvers av fag, på tvers av sektorer og på tvers av forvaltningsnivå. Medvirkning og lokal forankring er helt avgjørende når det gjelder planlegging og by- og stedsutvikling. Kommunene og fylkeskommunene har en ledende rolle i utvikling av byene våre. Men regjeringen og staten er også opptatt av byutvikling. Og vi skal være en pådriver, og vi skal være en støttespiller. I mai i år så vedtok vi nye retningslinjer for regional og kommunal planlegging. Og der heter det mellom annet at regjeringen forventer at kommunene legger vekt på arkitektur og kvalitet i de bygde omgivelsene, og planlegge med utgangspunkt i særpregete stadene, kulturhistoriske element og viktige landskapstrekk. Eldre bosetninger og bystrukturer blir vurdert som ressurser i en sirkulær økonomi. I tillegg til det så vil jeg fremheve det som står om dette her i regjeringserklæringen. Der heter det blant annet at den bygde kulturarven er også en ressurs i et gjenbruksperspektiv. Ny bruk av gamle bygninger bidrar til å redusere klimagassutslipp, redusere produksjon av avfall, og er sånn sett et bidrag i omstilling til sirkulær økonomi og et moderne og bærekraftig lavutslippssamfunn. Kulturminne og kulturmiljø spiller også en sentral rolle i bærekraftig byutvikling.
I de statlige planretningslinjene for bolig, areal og transportplanlegging, så kulturminne og estetiske kvaliteter særskilt nevnt som hensyn de må ta med seg i arealplanleggingen. Og jeg vil si at administrerende direktør i Statsbygg slo an tonen i vinter, da han erklærte at vi kan ikke bygge oss ut av klimakrisen. Det har han helt rett i. Og Statsbygg har jo også revidert sin miljøstrategi i år. Der trekker han fram klima, sirkulær økonomi og lokalmiljø. Det handler om mer bevisst bruk av areal, ombruk av bygninger og materialer, håndtering av avfall med mer. Jeg vil også nevne et eksempel på god stadsutvikling. Ålgård sentrum i Gjesdal kommune fikk nylig statens pris for byggkvalitet for 2019 for vellykka omforming eller transformasjon av sitt sentrum. Det nye sentrumet i Ålgård bidrar til å styrke den sosiale, miljømessige, kulturhistoriske og økonomiske bærekraften der. Fordi gjennom samarbeid og medvirkning så har kommunen gitt byen nye kvaliteter og fornyet stadsidentiteten. Den gamle Luksdalen blir nå brukt som kafé, og designelement er brukt for å styrke fortellingen om plassen sin historie og identitet. Riksantikvaren gjør et viktig arbeid med å se på samfunnsnytt og verdisetting av kulturminne og kulturmiljø. I den siste rapporten som de har fått utarbeidet, Miljøvurdering ved oppgradering av verneverdig busetnad, så setter SINTEF Byggforsk og NIKU søkelys på miljødeklarasjoner for byggprodukt, såkalte EPD-er. Og rapporten konkluderer med at deklarasjonene i dag er mangelfulle, og at det er mange grunner til å jobbe videre med utvikling av miljødeklarasjoner for byggemateriale. Jeg vil også undersøke at en ikke bare kan telle verdien av kulturarven i kroner. Kulturarven er også, jeg vil si, særlig viktig for en plass sin identitet, for tilhørighet til en plass, og for innbyggerne og turisterne i for seg sin opplevelse av en plass. I departementet så jobber vi nå med en ny stortingsmelding om kulturminne. Den skal legges fram for Stortinget til våren og vil presentere nye nasjonale mål for kulturminnepolitikken. Og den kommer blant annet til å handle om kulturarvens samfunnsnytte og koblinger mellom kulturarv og bærekraftig utvikling. Vi har store ambisjoner for denne stortingsmeldingen. Det er en god anledning til å løfte kulturminnepolitikken og se kulturminneforvaltningen i samband med annen arkitektur og miljøpolitikk. Samtidsarkitektur, det er framtiden av sine kulturminner, og ofte så blir det satt et litt sånn kunstig skille mellom ny og eldre bygningskultur. Europas kulturministre vedtok i fjor i kulturarvåret en erklæring om high quality baukultur, som setter søkelys på kvaliteten i de bygde omgivelsene våre. Og i denne erklæringen så sier det at kulturarven og det som blir bygd nå, må ses i sammenheng. Kulturarven er en del av miljø- og klimafamilien. Klimaendringene påvirker kulturarven. Kulturarven påvirker i for seg klimaendringene. Og en må gjøre tiltak for å redusere skadevirkninger. Kulturarven kan også være en ressurs i byutviklingen, og bruk, gjenbruk og transformasjon av hus- og byområder er viktige bidrag for at vi skal nå klimamålene våre. Jeg gleder meg til å se og høre mer om nettopp det i løpet av denne konferansen. Høre mer om vitaliseringen av Veiten i Trondheim og samarbeid for det freda kulturmiljøet i Levanger. Lykke til med konferansen, og lykke til med det videre arbeidet, og tusen takk for meg.